Hei, jeg heter Jan Erik og er historielærer. Nå skal vi se på opplysningstiden generelt. Og vi skal se på da dette kompetansemålet som er innenfor det som heter demokrati, ideologier og medborgerskap. Gjør rede for tanker og ideologier som har ligget til grunn for politiske omveltninger fra opplysningstiden til i dag, og vurdere betydningen av disse for menneskers muligheter til demokratisk deltakelse. Tidlig nytid er da den tida mellom renessansen og opplysningstida. Her skjedde det en vitenskapelig revolusjon. Renessansen brakte med seg, kan si, humanisme og fokus på enkeltmennesket. Og når det kom til reformasjonen, så handla jo den mye om enkeltmenneskets forhold til Gud. Og dette utfordrer på for så vidt da dominansen som kongen og kirken hadde i samfunnet. Og det kom også i tillegg da et mer sånn uavhengig borgerskap, som ble etter hvert også rike, mange av de. Men de hadde ingen kan si, betydning i samfunnet som politisk. Så de krevde jo da at det skulle skje politiske endringer, og det skulle da bygge på fornuften. Frem mot opplysningstida så får naturvitenskapen sitt gjennombrudd. Og nå skulle naturen forklares vitenskapelig. Og hensikten var å forstå ulike lovmessigheter i naturen. Og etter hvert som oppdagelsene skrider frem, så utfordrer jo dette her da spesielt av kirken, som har, kan si, sin versjon av hvordan ting henger sammen, og viser gjerne da til Bibelen og pavens autoritet. Så nå er ikke kirken lenger en sånn, kan si, en absolutt kunnskapsleverandør. Nå skal kunnskap forklares ut ifra vitenskapelige eksperimenter og fornuft. Sånn at alle ting i samfunnet måtte nå fortelles eller baseres på rasjonalitet, altså en sammenheng, ikke Guds vilje eller en liturgi som står i Bibelen. Denne prosessen, altså den vitenskapelige revolusjonen, starter med Kopernikus. Og det er for så vidt Newton som oppsummerer dette her. Altså han bygger på andres arbeider, og så kommer han til slutt fram med da disse naturlovene som gjelder for hele universet. Og han sier det sånn som at hvis jeg har sett lenger, er det fordi at jeg har stått på skulderen til kjemper. Det betyr at han innser at hans kunnskaper bygger på flere generasjoners forskning. Når det gjelder det heliosentriske og det geosentriske verdensbildet, så er det Kopernikus som på en måte starter prosessen ved å stille hypotesen. For i kirkens øyne så er jorda skapt av Gud, og jorda er på en måte midt, og mennesket er midtpunktet for skaperverket. Den vitenskapelige revolusjonen får også folk til å se, eller få øynene opp da, for det bestående samfunnet. Så det får betydning også for samfunnet. Og det samfunnet som er dominerende inn i opplysningstida, det er da eneveldet. Og en merkantilisme. Det er det som er, kan si, dominerende. Til venstre så ser dere solkongen i all sin prakt, og han skal ha sagt noe sånn som at staten, det er jeg. Og det betyr at han satt på alle sider av bordet. Han kunne vedta lover og regler, bestemme hvem som skulle sitte i regjeringen, og han kunne benåde dømte lovbrytere. Og han hadde for så vidt også full kontroll over statens økonomi.
Merkantilisme er da det økonomiske systemet som blir gjennomført av eneveldige konger, og for så vidt er dominerende i Europa. Og det systemet var at de eneveldige kongenes og privilegierende gruppenes interesse, altså det er det gavna. Systemet gavna enkeltpersoner i Frankrike, da, første og andre standen. Og målet var da å få et handelsoverskudd i forhold til andre land. Så kommer da en økonom, Adam Smith fra Skottland, som gir ut en bok som mener at markedet bør styre seg selv gjennom tilbud og etterspørsel, og ikke gjennom da merkantilisme, hvor da enkeltaktører som er privilegerte har, kan si, monopol på handelen da. Nå skal vi se på det jeg kaller opplysningstidens idégrunnlag. Hvis man forsøker å overføre da, på en måte, den naturvitenskapelige metodens logikk, altså overfører det til mennesket og samfunnet og, kan si, rettssystemet, så får man noe som man kalte naturretten. Det var sånn at man mente at retten og lovene som lå til grunn, det skulle gjelde alle og ikke bare privilegierte grupper. Så de så for seg da at naturens orden og lovmessighet ga mennesket visse opprinnelige og allmenne rettigheter og plikter. Og det gjaldt alle, ikke innenfor stender. Dette her er spiren til dagens menneskerettigheter. Den tar utgangspunkt i at alle er like og har like rettigheter. En som tok utgangspunkt i naturretten, men som på en måte forsøkte dette her å legitimere dette her i samfunnet og gjennom en samfunnskontrakt, er da Thomas Hobbes. Han hadde liten tiltro til menneskene. Han mente at alle mennesker var frie, men når friheten slippes løs, så blir det alles kamp mot alle. Og kan si menneskets primitive egenskaper konkurrerte med hverandres i denne naturtilstanden. Og derfor så må makten overføres til staten, som skal da verne menneskene og sikre dem grunnleggende rettigheter og plikter. Altså, de klarer det ikke selv, derfor må det være en sterk stat. En som hadde større tiltro til menneskenes fornuft, det var da John Locke. Og det er The Bill of Rights i England, som er kanskje det første, kan si, politiske revolusjonen som setter folket foran kongemakta. Og i forbindelse med et tronskifte, så dette blir kalt The Glorious Revolution, her ble kongens makt begrenset av parlamentet. Altså kong William av Oranien måtte skrive under på at han ikke kunne styre uten parlamentets samtykke. Og i tillegg så var det sånn at regjeringen skulle utgå fra et flertall i underhuset og ikke bli plukket vilkårlig av kongen. Som sagt, hele ideene bak The Glorious Revolution er da skrevet av John Locke. Og det han sier er at statens viktigste oppgave var å sikre innbyggerne grunnleggende naturlige rettigheter. Altså en kontrakt mellom myndighetene og folket. Og denne statsmakten den bygger på folkesuvereniteten og at et styring av samfunn skal utgå fra folket. Han legger også inn at hvis kongen da
eller myndighetene ikke overholder sin del av kontrakten, så har folket rett til å kaste personer. Altså retten til opprør. Og som jeg sa tidligere, Locke var uenig med Hobbes i at menneskene var primitive. Altså, John Locke mente at menneskene var fornuftige og tolerante. Når John Locke snakker om mennesker og folket, så mener han vel da kan si, borgerskapet i England og adelen, ikke alle. I Frankrike så ble man inspirert av disse brittiske tenkerne. Og i første halvdel av 1700-tallet drev franske filosofer tankene videre om naturretten og fornuftstenkningen. Og dette her ble da reist som en kritikk av det eneveldige franske regimet. Når det gjaldt borgerskapet, så mente de da at denne merkantilistiske økonomiske politikken, den var ikke effektiv og ikke rasjonell. Og den slapp heller ikke borgerskapet til. Altså, de ville ha Smiths tilbud og etterspørsel. Når det gjaldt bøndene, så var jo deres, kan si, hovedfiende nummer én er jo adelen og de som eier disse store jordeiendommene, som de må da drifte. Og det var også det samme her. De hadde privilegier. Og disse franske bøndene hadde liten eller ingen innflytelse over eget liv. Som sagt, det var kongemakten og adelen som styrte landet, skrev ut lover og skatter og dømte slik det passet dem. Så kommer da Montesquieu, en filosof som har dere kanskje har hørt om, og som innfører da det som kalles maktfordelingsprinsippet. Han sier, han er jurist, han sier i en av sine bøker, altså, republikken var basert på dygder, despotiet på frykt og monarkiet på ære. Så han vil ha et alternativ til eneveldet. Og det handler da om at makten i en stat bør deles mellom tre statsmakter, altså den utøvende, den lovgivende og den dømmende makten. Og ikke bare det, de tre statsmaktene skal utnevnes uavhengig av hverandre. Det skal være en balanse mellom disse tre institusjonene, og da hindrer man sentrering av makt, som var tilfellet da i et kongelig enevelde. Og Montesquieu mente at dette ville skape på en måte et bedre samfunn, og folk ville bli behandlet bedre. En annen opplysningsfilosof er jo da Voltaire, som var spesielt opptatt av ytringsfriheten. Han het jo François-Marie Arouet, men han er da mest kjent for dette navnet Voltaire. Og han er en av de største tenkerne i opplysningstiden. Han argumenterer at religion, han også er veldig sterkt religionskritisk, den religionen ble brukt av kirken og eneveldet for å opprettholde samfunnet slik det var. Slik at adel, presteskap og kongemakt kunne ha sine privilegier. Han mener at moralen ikke lenger er, eller den kan i hvert fall fristilles fra religion. Og han er ateist, og han mener jo for så vidt at fornuftige mennesker selv kan finne frem til hva som er godt og ondt, og ikke få det på en måte definert av kirke og kongemakt. Så hans kamp for ytringsfriheten, Den er helt essensiell, for det er jo ytringsfriheten som på en måte er utgangspunktet for all politisk diskusjon og for så vidt også demokrati
Altså det å kunne ytre seg selv om man ikke er enig. Og han skal av den grunn da, bli tillagt av dette berømte sitatet. Jeg er uenig i det du sier, men jeg vil gå i døden for din rett til å si det. En tredje svært viktig fransk filosof er Jean-Jacques Rousseau. Rousseau han var forstår vi, litt sånn tvega, fordi at på den ene siden så var han litt sånn samfunnskritisk eller sivilisasjonskritisk. Han ville tilbake til naturen. Han mente at landsbylivet var det som var da det beste for menneskene. Og det var selve bykulturen som skapte egoistiske og uærlige mennesker. Men på den andre side så er han jo da også opptatt av hvordan mennesker i et samfunn da, kan inngå en samfunnspakt. Det vil si en avtale mellom da innbyggerne, hvor de da på en måte sikrer sine friheter og rettigheter i, altså, seg imellom. Til forskjell fra Locke så var ikke dette en kontrakt sånn som Locke så det da, mellom de styrte, altså kongene eller myndighetene og folket, men altså mellom medlemmer i befolkningen. Og et begrep som han tyr til er da det han kaller allmennviljen. Og allmennviljen det er da noe som står over enkeltmenneskets vilje. Du kan kanskje oversette det med en sånn type folkeopinion, hvor da fellesinteressene skulle da gå foran enkeltmenneskets særinteresser. Og den allmenneviljen skulle da på en måte føre til at alle fikk det bedre, og det var da alle i samfunnet. Og det var også måten å legitimere den maktutøvelsen som er da overfor da enkeltmennesket. Det er et paradoks at det er noe uklart hva Rousseau legger i dette begrepet allmennviljen og hvordan det skal gjennomføres. Og mange senere ledere har tatt til orde for å liksom, snakke på folkets vegne, selv om det kanskje er i grupper eller enkeltmenneskers egeninteresse. Så de har på en måte definert allmennviljen selv, og så har de på en måte tvunget det over på befolkningen. Nå skal vi forsøke å oppsummere opplysningstidens tenkning. Man kan si at den vitenskapelige revolusjonen, den utfordrer kongen og kirkens makt. Som sagt, det er et enevelde, og det er merkantilisme. Med stender, privilegier, monopoler. Men at det finnes en annen kan si, vei fremover nå. Og den baseres på naturretten. Fordi nå går ikke an lenger å henvise til kan si, Guds vilje. Og naturretten den sier noe sånn som at menneskene hadde umistelige og allmenne rettigheter og plikter. Thomas Hobbes han støtta det, men han mente at det var da en, da ble det en alles kamp mot alle. Så han forsvarte eneveldet. Mens John Locke han mente at menneskene kunne være fornuftige, og hvis myndighetene ikke styrte til folkets beste, så hadde folket rett til opprør. Naturretten er jo som sagt da bakgrunn for våre dagers menneskerettigheter. Og så kommer det opp et alternativ. Og begreper som folkesuverenitet, samfunnskontrakt, maktfordeling og individets frihet. Når det gjelder kritikk av merkantilisme, så er det da Adam Smiths usynlige hånd, og at et fritt marked og konkurranse skal er det beste da for alle. Når det gjelder det vi kaller politisk liberalisme, så kan vi si at Voltaire er kanskje da den største forkjemperen for ytringsfrihet og kan si, likhet for loven, stemmerett, en forutsetning for egentlig politikk.
fri politikk. Folkerettigheten, den tar da utgangspunkt i en type nasjonalforsamling eller parlament, eller i vårt land av storting, at all statsmakt og styring av samfunn skal utgå fra folket, ikke fra kongen og Gud. Rousseaus samfunnskontrakt, den bygger da på allmennviljen, som er et samfunn hvor flertallet beslutter, men at man har en, kan si, en samfunnskontrakt som en type grunnlov. Montesquieus bidrag er da maktfordelingsprinsippet og maktbalansen, at disse her skulle være uavhengige av hverandre. Og da får man, kan si, det nye, altså hvis et monarki, så må det være konstitusjonelt, altså bare forankret en grunnlov. Hvis du ikke har en monark, så har du da en republikk, og det er en president som styrer. Så grunnloven inneholder grunnleggende regler om et lands statsform og politisk system. Den utøvende makt reguleres av grunnloven, og det gjelder for så vidt også presidentens makt i en republikk. Nå tenker jeg vi må ha noen problemstillinger. Og hvis vi forankrer litt i vårt eget samfunn, så kan man jo si at opplysningsfilosofene bygde sin tenkning på fornuft og vitenskap. Trenger vi en ny folkeopplysning i dagens samfunn? Når vi har ekkokamre, fake news, man kan ikke stole på nyhetene eller andre ting. Og et annet spørsmål, altså hvilken betydning tror du opplysningsfilosofene har hatt for moderne demokratier? Altså er det noe vi kan takke de, og eventuelt hva? Her ligger kildene som ligger til grunn. Det er bare å søke opp på spesielt NDLA, og hvis dere har denne perspektiver, så er det de siden der som gjelder. Jeg vil også foreslå å følge lektorstudenter i historie, som lager videoer, og denne første fremme her da, er da opplysningstiden. Den kan dere finne på YouTube og på NRK skole.